I dag får vi en ny elev I klassen. Han heter Tore. Sigmar. Hei, hei. Hei, dette da Tore. Han skal gå I denne klassen. Vil du si litt om deg selv? Ja, jeg heter Tore. Tore på spor. Jeg 17 år og kommer fra Lillestrøm. Jeg flyttet hit fordi mor og faren min skilte seg. Så nå bor jeg med moren min på Blakstad. Da. Ja. Da håper vi at du blir å trives I denne klassen. Velkommen til Nesbø. Kan du sette deg her fremme? Da. Ja. I dag holder vi på med nynorsk, så da tenker jeg at jeg fortsetter med det som vi gjorde I sted. Og da husker alle sammen hvordan vi bøyer egenrette hans kjønnssubstantiv, ikke sant? Det alltid en I bestemt form I entak. Ar og ane. Intet kjønn. Der var det null ending I... Og sånn det når vi har det artig. Bare har vi artig og artig I dag, så får vi gjøre resten rett igjen. Henger du med Tore på... Nei, hva faen, nei! Det vi som venner henne, kom da, hvis du kan følge deg etter. Ok. Hei, Jan Arne. Nei, men hei, Tore. Hva skjer? Nei, jeg bare ute og sykler, ikke noe spes. Har du lyst til å være med inn og få boller og saft? Jo, da. Det blir koselig. Rom du her? Tusen takk. Jeg innredde det selv. Å, det var så god smak, din. Takk. Her, vil du ha en bolle? Jeg får jeg lov? Ja. Jeg bakte selv. Takk. Du så god med hendene, din. Men du, hvem de på veggen der da? Det meg og mamma og pappa. Men foreldrene dine jo skilt. Jeg pleier å tegne den når jeg blir lei meg. Halla, Romeo. Du lente denne som Gar. Hva faen det homo, eller hva faen han underboksa di? Hva faen, Tor, hva du snakker om? Jeg skjønner ingenting. Du så jævlig støgg! Var ikke det du sa I går? Faen, I går? Hva du snakker om? Vet du hva? Nå går du, så går du og henger deg I det jævla skapet du kom fra, ditt jævla skilsmissebarn!